God dagen, kjære Ypsilonere. Her kommer det en kort video om push and pull-teorien, nettopp til migrasjon. Dette er en kort video som da skal belyse oppgave 2, som handler om at dere skal se på årsakene til flyttestrømmer, både innad i land, altså ofte knyttet til urbanisering, og mellom land, innvandring og utvandring. Og det dere skal gjøre er å velge ett eksempel, en flyttestrøm eller en migrasjonsbølge, og så analysere den og se på årsaker og virkninger. Og virkningene både for utflyttet landet og innflyttet landet. Og da er den mest egnede forklaringsmodellen er denne her kjente push and pull-modellen. Og veldig kort forklart, dette er, det er to kategorier med årsaker til migrasjon. Sånn har det vært før i tiden, og det er sånn som kommer det til å være inn i fremtiden. Det er en årsak som er såkalt push-faktorer. Man blir dyttet ut hjemmefra. Sant? Det er det som vi før har kalt varianter av overbefolkning. Sant? For Norges del, det blir for mange barn som overlever på bondegården. Det er bare en som kan arve den bondegården. Noen pushes ut, rett og slett. Og det kommer sånn at det er selvfølgelig i kombinasjon med at man får redskaper, maskiner som gjør mer av jobben. Folk blir overflødige. Og da må de flytte. De blir pushet ut hjemmefra. Og samtidig, kanskje med det, så er det en faktor, en kategori til. Og det er det som man kaller for pull-faktorene. Og det er at man for eksempel har hørt at inne i byen, der finnes det arbeidsplasser. Jeg kan få meg en jobb, jeg kan tjene penger, jeg kan lage meg et liv et annet sted. Her kommer noen eksempler på hvordan dette her har fungert i tidligere tider, og hvordan det ser ut nå. Dette her er det aller, aller første eksempelet vi vet om. Det er hvorfor jeg lager å flytte menneskene ut av det varme, gode Afrika. Homo sapiens dukker opp i evolusjonshistorien et sted nedi her, i Rift Valley. Og grunnen til at vi ikke forble her resten av livet, eller sånt, en ting er at vi overlevde evolusjonært. Men grunnen til at vi også spredde oss er at det ble etter hvert for mange menneskeflokker. Sant? Det er ikke nok mat, ikke nok ressurser til alle. Noen bestemmer seg for at ok, vi søke oss ut og videre og prøve å få laget oss et liv et annet sted. Og langt om lenge så sprer man seg nordover og sørover og etter hvert over til det som er det som ble kalt den fruktbare halvmånen, Midtøsten, dagens Midtøsten. Og videre inn til Europa for ca. 40 000 år siden. Sant? Videre østover før det, og man nådde faktisk Australia. Sant? Det var mye mindre hav den gang, sant? Fordi det var helt annen klimatisk tid, så havet var ikke på langt nær så stort. Så de kom seg over til Afrika, nei, til Australia, og også sant, langt om lenge opp hit. Og det handler rett og slett om at sant, de blir pushet videre, fordi det er ikke sant, nok ressurser, nok mat til alle, og så, whoops, for 10 000 år siden så er det mennesker på hele jorda. Og det er ikke, altså, det kan godt hende det er en sånn pull-faktor også, i betydningen at at mennesket har en sånn oppdagertrang. Men det er nok først og fremst push-faktoren som sørger for at mennesket spretter seg over hele jordkloden. Eksempel 2, velkjent for oss. Dette handler om utvandringen til Amerika. Utvandringen til Amerika på 1800-tallet, den startet egentlig før dette, men den største bølgen er 1850-1930. Den henger nært sammen med at Europa går inn i fase 2 i den demografiske utviklingen. Det betyr flere barn overlever samtidig som man lever litt lenger. Man får bedre helse, bedre matsikkerhet, et bedre liv. Da overlever flere, men når flere overlever så får man også problemer. Fordi man har ikke en bondegård til alle. Man har ikke arbeid til alle, og så videre. Konsekvensene er voldsom urbanisering i alle Europas land, og voldsom utflytting til USA. Og det er pull-faktoren. Sant? Man tiltrekkes til USA, og de som havner her først, de sender brev hjem og sier «Wow, jeg fikk et godt stykke land for Norges del her borte i Midtvesten, her var det mange nordmenn som havnet». Hvor de rett og slett fikk et stykke land hvor de kunne lage seg en bondegård og lage seg et liv.
Så det er fryktelig mange millioner nordmenn som, nei, europæere som utvandrer. Det er vel 800-900 000 nordmenn blant de. Og for USA, sant, dette er grunnen jo at USA ønsker å utvide vestover, inn i det ville vesten. Og da sier de ja takk til alle innvandrerne. Neste eksempel, en helt annen type eksempel, men vi kan fortsatt bruke push and pull forklaringen. Tyskland, sant, har gjennom hele den kalde krigen, og også etter den kalde krigen, opplevd en voldsom migrasjon fra Øst-Tyskland og over til vest. Og hovedårsaken til det er at det er, sant, i øst så er det et kjipere liv. Sant? En ting var under kalde krigen med det strenge totalitære kommunismen, men også etter 1989 så har det utvandret 5-6 millioner mennesker herfra, og sant, for eksempel ned til Bayern. Sant? For her finnes det jobber og sant, muligheter som ikke finnes i øst. Så det er, og mange av de som har utvandret, sant, de er unge mennesker med relativt høy utdannelse. De blir tiltrukket, sant, de blir dratt hit. Her finnes det jobber hvor jeg kan få brukt mine evner. Så det er en kombinasjon push and pull. Her går det an å dykke inn i dette. Det ligger kilder under her, sant, hvis du kan åpne denne parapointen. Eksempel 4, der må det ses en dokumentar som ligger i OneNote-en. Det er han, Leo Aikic, som har, han dro til Gambia og besøkte to gutter som rett og slett har bestemt seg for at de skal prøve seg på denne enorme reisen, sant, gjennom Sahara. Målet er Europa. De blir tiltrukket, sant? Her er det mulig å finne seg en jobb, et nytt liv, et bedre liv. For hjemme i Gambia, de pushes ut av Gambia. Sant? Det er mange barn som har overlevd. Det er ikke nok jobber. Det er ikke en lysende fremtid fra det. Kombinasjonen push and pull-mekanismer. En annen eksempel som dere kan se på, det lenker til en sånn stor studie fra Gallup, som er en amerikansk sånn svært survey-selskap. Og i desember 2018 så offentliggjorde de en rapport som sier at 750 millioner mennesker ønsker å migrere. Og hovedårsaken til at de ønsker å migrere, varianter av push-mekanismen. Så at de blir pushet ut hjemmefra, det er ikke et liv der. I kombinasjon med pull-faktoren. Og det ligger, hvis dere klikker på dette her, så at det ligger, hvor er det de vil til? Vel, de blir tiltrukket til USA, til Tyskland, til Frankrike, sant? Der finnes det muligheter. Og til Sverige og til Norge. Og det er en helt sånn naturlig greie. Push and pull faktorer i kombinasjon. Så sant, denne her handler jo, hvis dere velger dette, analyser det store bildet. Sant? Hva er årsaken til migrasjonen i 2020? Neste eksempel. Sant? Kan man dykke inn i urbanisering? Hvorfor flytter folk inn til byene? Folk flytter inn til byene fordi, sant, her igjen, det er muligheter. Her finnes jobber. Og dette startet jo for Norges del på 1800-tallet i Storbritannia, enda før, eller på slutten av 1700-tallet. Det finnes jobber, da kommer folk inn, og det er i kombinasjon med at de pushes ut fra bondegården de levde på. De pushes ut fra bondegården fordi det er blitt for mange barn som overlever. Igjen, samme mekanismen. Og sant? Derfor, selv om man har sånn overbefolket byer i mange fattige land, folk flytter inn dit, fordi mulighetene tross alt er større enn på landsbygda de flytter fra. En siste variant som dere kan se på, det handler jo om innvandring til Norge. Sant? Og innvandrerne som har kommet til oss og i stort antall på 2000-tallet, vi har hatt en voldsom vekst i innvandring til vårt land. De kommer ofte fra fase 2-land, hvor det er en variant av overbefolkning. Det er ikke mulighet. De pushes ut hjemmefra. Og arbeidsinnvandrere. Sant? Det er polakker og litauere og rumenere som har kunnskap om hvordan man setter sammen rør, eller sant, kan være bygningsarbeidere, og så videre. Og så ser de, jeg kan flytte til Norge, og så tjener jeg mye, mye mer. Og jeg får en jobb, sant? Og det er det ikke alle som gjør hjemme. Så det er kombinasjonen av at det er ikke lysende tider hjemme, pluss pull-faktorene,
Norge er et rikt, velstående land hvor jeg tiltrekkes til. Push and pull-mekanismene, de spiller alltid inn i alle typer av migrasjon. Sånn har det vært i tidligere tider, og sånn kommer det til å være også inn i fremtiden. Og det er det dere skal gjøre i denne her oppgave 2. Sant? Velg ett av eksemplene og analysere det. Årsakene og sant, hva er virkningene? Virkningene fikk jeg ikke snakke så mye om her, men det får dere grubble litt på egen hånd. Ta en titt i kjeldelista og på begrepslista, så får dere noen gode hint. Alright, stopper der.